smart. Skjønner du ingen hva som skal gjøres nå? Hæ? Du skal bare sende deg inn. Jeg vet ikke, det er det han prøver å gjøre. Jeg tror jeg ikke døra igjen. Hun skal klare seg, det kan være det. Enda sak! Hva har du sagt til han nå? Smart å bruke denne ringen da, egentlig. Ja, det er det jeg mener. Han blir ekstra sterk av det. Ja, det er ikke lett for hun å ta kontrollen. Men hun har jo ikke gjort det til meg. Men jeg tror at hun ikke hadde tatt på henne uten at jeg blir med inn på en måte. Skal ut. Det har ikke han utenpå lyst til. Du bæsjer alltid når du har det. Nei, men det er jo rygget ut for å bæsje. Det er jo bra. Så har du vært så langt under høvden. Nei. Jeg skal få den til å gå lenger inn, tror jeg. Han vil at han skal ha hodet foran bommen, sikkert. Ja, gå lenger inn. Nei, tror du det? Hæ? Jeg tror det går så igjen. Nei, jeg vet ikke, så det går.
Hvor rolig å finne for seg det da. Hun har ikke sparket her da. Nei, hun ser jo ikke sur ut i dag. Nei, jeg synes ikke. Det er fordi han jobber sikkert veldig. Men det kan jo hende da. For jeg tror ikke når jeg omkjøpte noe, vi skulle feil ut. Nei, det var kanskje vi skulle bare kjøre. Men jeg tror han, hun er opptatt av hva han holder på med, tror jeg. Rett og slett at hun føler med han. Men hun er ikke typen som blir sur da. Der er ryggen ute. Kjempebra. Det det at jeg tror ikke han vil ha to, du skal på en måte bli snill og rynke, tror jeg. Så sammen. Det er sammen med hver løpe. Det er så mye tid. Men er det greit? Det var sånn måte å løse på. Da har jeg god plass. Nå prøver seg på å springe unna. Hva gjør det, altså? Men, vi går jo innpå, da. Og vi står jo. Selv med døra igjen. Ja. Så går det så stilt og rolig for seg. Det er så bra. Det er litt klemt, da. Vi kunne jo holde seg rett ut til den. Men det har å gjøre av noe. Prøve seg på godt på tvers. Skaper seg bare. Petrine har en lang kort bom. Ja, i forhold til hva? Vi har synes jeg synes jeg har midt i den på skrotta. Så en sånn kort bom. Ingrid, nå kan du laste på selv. Få inn sånn og ha opp lemmen etterpå. Ja, du kan få inn og sette på. Vi kan snu seg her. Ja, for hvordan får du leie til meg bakover? Betyr det at du setter fast? Du kan jo bare på snu seg. Det går helt løs, mener du? Det som er når man har sin side, vet du, da kan man liksom stå bakom og ta på bommen, men der må man ta på lemmen. Det var jo uten. Kjempebra. Det betyr at når du står der da, så kan du gå inn og hente opp etterpå. Hæ? Jeg tenker jeg også, det er kanskje en fordel å ha den lille skråbommen. Ja, for hvis vi lærer det, for eksempel bare trykk på rumpa hennes, så kan jeg gå ut automatisk, og så lærer jeg bare litt over det på en måte. Men er det meningen at du skal snu seg? Det er jo ikke små spørsmål, men man er sikker på å trene på noe, bare for å få at det blir komfortabel. Der. Til neste nå, at du... Jeg er imponert! Men du, ønsker du at jeg skal gå ut med fronten først? Hvorfor det? Ikke på, vi prøver på. Men ønsker du at jeg skal gå ut med fronten først? Ja. Ønsker du at jeg skal gå ut med fronten først? Nei. Om du ønsker at jeg skal gå ut med fronten først? Pappa, jeg tror du må gjøre det. Jeg bare rygg ut en gang da, og jeg er inne der, ikke sant? Ja, ja. Og nå har jeg begynt å snu seg og vilje ut. For da må du sette i kjelleveggen. Ja. Eller skal en gå inn og be å gå ut, ikke sant? Ja, hva? Og leie ut. Men om man går ut med fronten først eller rumpa først, det spiller ikke rolle. Bare det skjer rolig for seg. Ja, det spiller rolle, ja. Men hvis du vil at du skal gå ut med rumpa først, skal du gå inn og rygge ut da, selv da. Ja. Eller du kan dele det som jeg gjorde først, for at det, ja, hvis du la meg til det, når jeg rygget, så prøvde jeg å snu, så la jeg press på huden, så får huden forover igjen, ah, ja. Så det. Ja. Jeg var inne gang på gang. Ja. Det gikk det sånn sakte det sikkert ut, men... Og hvis jeg står bindt, så får jeg ikke snudd seg. Nei. Akkurat.
Nå skal jeg se om jeg liker det. Det er en behabba på hengeren, og så hadde jeg den litt. Ja. Jeg tenker på i forhold til at det blir litt urolig når dere har igjen den øverste lemmen. Ja. Ja. Vi har ikke hatt deg med den døra foran igjen, eller vi? Men jeg tror det ja, men det, grunnen til at jeg lot ba døra var igjen, det var at det var på vei under bommen. Og sånn, ja. Og ut. Og jeg var på Sørlandet. Det var en tinkerjævel da, som brøt seg gjennom bommen og ut av døra. Hørte den sittende fast. Så hvis du dro med seg halve egeren. Så jeg var litt så devlig, derfor så har jeg en døra, for jeg så jo på vei. Altså, jeg er ikke sikkert jeg prøvde å krabbe under, men jeg sa hun var på vei under mye. Hun skal ikke ha under der. Nei. Ja. Det er jo kjempeimponerende. Nå må jeg se om hun går likere på nå. Ja, da ber han sikkert om å ha igjen da. Ja, hans køkker han peker oss litt. Ingrid, der må du sende av Vilma. Ja, jeg legger jo sikkert ut på YouTube, da skjer det. Men jeg ønsker man egentlig å gå inn i hengeren, sånn. Samme vesen. Hvis vi skal få til å rygge ut, så tror jeg han mente at vi må gå inn i hengeren. Det er en fordel å gå inn i hengeren og ta med seg ut, for at det skal være... Og så er vel å ha gjort det, ja. Så når dere er på en sendeplass, for hvis dere skal stå ute, så kan dere åpne opp da, så får dere jo... Du kan komme i full fart da? Ja. Så du har litt mer kontroll på han når du... Ja. Men sant, på... Hvorfor gjør den her nå? Kanskje vi igjen? Den skal nok lukke. Ja, så naturligvis det går. Ah, sånn, ja. Ok, for da kan jeg... Ja, hallo. Men det er liksom hvis det skjer, hvis jeg har lukket igjen, og hun har snudd seg, må jeg gå. Men det er fordelen med å ha veggen inne der, vet du, som kan skråstilt, for da er ikke så lett for å snu seg rundt. Det er derfor å snu ut, altså. Men vi har ikke akkurat rett hengen til, men vi finner ikke løsning på setten som oss. Nei, men det gjør vi. Vi ordner en krok, og så kjører vi fast, og det er ikke hvordan vi henter alt. Så det er jo ikke ønskelig at vi skal drive og rise rundt, egentlig, da. Nei, vi lar at vi skal stå... Spent, ja. Bare gå inn med det. Skulle jo ikke tro det hadde vært noe problem i hele tatt. Du må prøve å lukke igjen og se hva som blir da. Det er sikkert ikke noe på. Hæ? Jeg har også reagert på det sist da. Når du lukker igjen. Når du lukker igjen i øverste løkken. Ja, når du har... Ja. Men vi har jo egentlig alltid kjørt med en luka igjen, det er bare noe det siste vi ikke har gjort det da, fordi at det har vært, fikk sånn klaustrofobi-tendenser, skal du si. Jo, ja. Så jeg tror vi egentlig ikke er noe. Det med ligge på, se på, jeg har ikke noe klaustrofobi her da. Nei, ok. Ja, med balanse og sånn her da. Ja, akkurat. Nei, for å roe seg veldig, så jeg tror ikke det med luka trenger å være noe problem, altså når vi begynner med det. Men det går an å ha igjen lemmen og bare se hva som skjer, det går an. Jeg tror ikke det er noe problem, jeg tror ikke det er noe problem. Det vi så hvis vi kjørte bak her igjen, det var ikke noe panikk. Nei, det var ikke noe, Daniel. Men går det an å prøve noe da, og så ha på en vanlig grimme, sette deg fast, ha igjen? Nei. Nei. Det var ikke. For da kan vi ha på en vanlig grimme, sette deg fast, og lukke igjen, så kan vi se. Ja. Om du står helt i ro, eller om man begynner å kramme. Ja. Ja. Ingrid, da prøver vi. Har du grim... Nei, har du vanlig grim... Skal du ta ut nå, eller? Hæ? Jeg grimmer opp. Du skal ta ut nå, jeg tenkte å ta på vanlig grimmer, så kjører jeg på. Uten den gjør jeg trenings... Du må jo ha vanlig grimmer på, hvis jeg skal sette oss fast. Ja. Hvor er den da? Ja, mamma kommer. Skal jeg ta den ut?
Ja, du må ta ut for å ha på grima, så kan du leie på bare med vanlig grime. Du kan ta av og grine den der. Du kan ha på. Jo, han holder fast i... Hæ? Nei, men hold fast i... Nei, nei. Nei, det ser jo ikke sånn ut. Nei, men du er jo rolig. Det har jo vært. Det har jo ikke vært noe sånn... Men det er veldig greit å kunne laste inn på alene, da. Som å stå uten, ut her. Så slipper inn på meg, da. Ja. Det som jeg har sagt med deg, da får du både til å laste deg selv og lukke deg selv. Ja, det er akkurat det. Faktisk alt selv. Ja, det er kjempegreit altså. Og etter hvert, så som jeg gjør på min, når jeg skal ut da, så kaster jeg bare løsne igjen. Så legger jeg tøvet over halsen på, så går jeg bakom, og så åpner jeg, og så trekker jeg halen, og sånn, ja. Og så forandrer jeg tøvet. Trekker jeg halen bare, så. Ja, for det er enkelt å få tak i tøvet. Ja, for det er sant, når han er sammen, så har jeg. Ja, tar du tak i. Sånn, men han stikker jo ikke noen plass. Nei, nei. Hun kommer jo rolig av henne. Ja, hun gjør det, så jeg tror heller ikke det, så, det er treningssak det der. Altså. Når du har det tøyre rundt halsene, så har du så det så lett å ta tak i henne når du kommer ut. Ja, det er ikke så dumt den der. Så du begynner jo faktisk å få den som absolutt. Trenger bare én person ja. Av oss, og det er jo så lett fint. Skal sjekke hvordan han hintet henne i det der første gangen på styret. Så det er jo helt, helt annen hest. Ja, jeg kunne jo egentlig tenkt meg å sjekke det, for jeg er veldig kjent om jeg tror på det. Nei, helt vanvittig også hvordan det var. Nei, hun er rolig altså, og egentlig aldri har vært preget og vært nervøs sånn, så hun har vært bare hatt en masse unoter, altså hun skal bestemme selv. Det kan være hvis hun har blitt kjørt og hatt en ubehagelig opplevelse, altså på en måte forberedt seg og legge seg på, det kan bli etter. For at du kjørte pent, det var mindre og mindre
For de begynner med, selv i slakesikken, så la seg på. Ja. Etter hvert så kuttet ut det. Ja. Vi satt tilbake av noe, så la seg ikke på så vi kan. Ja. Det er bare treningssak, det er ikke noe. Du var jo likere å kjøre, men når vi kjøpte. Men da fikk jeg jo det å få på. Mm. Ja. Det var helt vrangt, men når det Elisabeth knekte inn koden, så visste jeg som at da var det ekkelende som...